Hei, jeg heter Henrik Lagem og jobber som butikksjef på Europris Bryn. Her i butikken har nesten samtlige av de ansatte kommet inn via en eller annen form for praksis. Og vi sier alltid ja til en praksis så lenge vi har plass i butikken. Vi tenker litt sånn at worst case scenario, så er i hvert fall du en erfaring rikere. Det vi har sett er at folk blir veldig lojale til den arbeidsplassen hvis de får en mulighet.